Team Lykke til. På sportsklubben Rollan er det hver onsdag tilrettelagt håndballtrening. Og her er fokuset samhold, mestring og viktigst av alt, glede. Da er vi her på håndballtrening med tilrettelagt håndballgjengen fra Rollan. I dag skal vi øve på spilltrening og stuss og kast og mottak. Og hva er det spesielt med disse treningene? Ja, det er nå en spesiell gjeng som er veldig glade ungdommer fra 10 til 16 år, som koser seg og har det kjekt med håndball. Vi er veldig glad for at vi kan ha tilbud for alle. Alle er jo hjertelig velkommen i klubben vår, så vi ønsker å gi disse ungdommene her et tilbud. Den kjekkeste delen det er jo egentlig å få sitte og se hva fint de har det når de får idrettsglede og være på banen og mestre og lykkes på denne arenaen her. Det er supert å se. Så må jeg også skryte av han Bjørn. Ja. Han har fått skikkelig fatt på dem. Og det er så godt å se. Hva er det som er spesielt med treneregenskapene, Tannbjørn? Tydelig, ja. Engasjert og veldig på. Mm. Det tror jeg er veldig viktig i en sånn gruppe som vi er her. Og så ser han alle. Alle. Mm. Hei, Rolla. Jeg begynte håndball 40 ganger på Rollan. En gang. Ja. Og hva du har syntes om det så langt? Jeg synes det er fantastisk, og jeg har forberedt på dette helt siden jeg var mindre. Hvordan du synes han Bjørn er som trener? Det er fantastisk, fordi jeg tenkte han jeg var mindre, og det er flott. Han er fortsatt trener, han er god på alt. Det sterkeste er jeg bare trener og aldri hatt, og jeg fokuserer på hvor mye du trenger. Og du blir flink og ja, blir svett. Hva er det kjekkeste med disse håndballtreningene? Hva du synes er kjekkest med håndballtreningene? Møte vennene og spille litt håndball i dag. Jeg tror det er det kjekkeste. Det er jo veldig sosial. Komme seg litt ut av huset og gjøre noe kjekt med vennene. Ja. Nei, jeg merker at han blir veldig mye mer aktiv. Jeg husker når han startet på dette, så ble han mye mer... Bare generelt mer aktiv, og jeg så når han kom hjem fra håndballtrening, så jeg alltid at han var veldig godt humør. Så det gjør jo noe med humøret og være med vennene sine og gjør noe han liker. Så det er veldig kjekt som bror. Løpe og skyte. Lykke til.